Blue Marvel er en stillehavskryssning i en 46 fot katamaran og et videoprosjekt. Nå er vi i Karibien, og herfra skal vi seile gjennom Panama-kanalen, til Galapagos, videre til Påskeøya og Pitcairn, zigzag helt til meg i Australia i slutten av dette året. Vi har en litt spesiell bakgrunnshistorie, i og med at for 26 år siden så dro foreldrene mine og fire andre par over Stillehavet på den samme ruten, på den samme seilasen, sammen med sine venner og små barn. Og kapteinen den gang hadde med seg sin sønn på 7 år, som i dag er vår kaptein. Vi vil lage et videoprosjekt. Vi håper at vi kan finne ting vi synes er fascinerende på veien, som kan gi oss materiale til en serie kortfilmer. Vi har også noen samarbeid. Vi samarbeider med noen som heter Manta Trust, som er en organisasjon som beskytter djevelrokkeren, utrydningstrua fiskeart, over rundt kloden. Vi jobber også sammen med Stavanger Symfoniorkester, som vil samarbeide i forhold til lyd, og diverse andre små sponsoravtaler. Vi er jo kommet hit for å holde på å bade og ligge på strender og kose oss. Men i stedet så er vi da på St. Martin Simpson Bay i dokkstrøket her. Det stinker kloak fra vannet, og det er egentlig litt veldig varmt til å arbeide i det hele tatt. Men vi har noe stort i sikte, og det gjør det absolutt verdt det. Og det vi holder på med nå er å utstyre båten med alle duppedittene og sikkerhetsutstyret og alt som skal til for å få oss trygt over Stillehavet i et år. Vi holder på å klatre opp i masta og drive og drille hull i masta, som jo er første for meg i alle fall. Litt skummelt nesten, men det må til. Vi monterer forsterkninger til bimmien, holdere til antenne, VOF, dingifeste som skal forsterke solcellepanel som skal på plass. Oppi det hele ting som bare stadigvæk går i stykker som vi må fikse as we go også, da. Så det er nok å henge fingrene i. Vi har 2 vekker igjen, og ja, fornøyelsen er en ganske lang liste på gjøremåler, da. Vi håper at dere vil følge oss videre på prosjektet. Vi håper at vi kommer oss av gårde i tide. Det er en god del ting å gjøre. Det er en god del ting å få tak i, og fikse og ordne. Så ønsker oss lykke til.